87 år gammel, etter et kort sykeleie, døde han i formiddag, fredelig hjemme hos seg selv med familien rundt seg. Sønnen Jens dro rett fra toppmøtet i NATO og rakk hjem før faren døde. De som kjente ham betegner ham som en bauta. Thorvald Stoltenberg var en av de mest markante politikerne i sin generasjon. Han var utenriksminister i Gro Harlem Brundtlands regjeringer i to perioder, fra 1987 til 89 og fra 1990 til 93. Før det var han forsvarsminister i Oddvar Nordlis regjering fra 1979 til 81. Han var også statssekretær i flere arbeiderpartiregjeringer på 70-tallet. Thorvald Stoltenberg var tidlig i karrieren ambassadesekretær i Beograd, og kom senere tilbake som FNs fredsmegler på Balkan i 1993. Et oppdrag han hadde i 3 år. En kort periode var han også FNs høykommissær for flyktninger. Stoltenberg var svært engasjert i rusomsorg. En problemstilling han hadde nært innpå livet gjennom datteren Nini Stoltenberg. Og som han i boken «Det handler om mennesker» åpent fortalte om. Han beskrev hvordan han som fredsmegler fikk telefonen om at hun misbrukte narkotika, og hvordan han gikk gatelangs og lette etter henne i Oslos narkotikaverden. Selv gikk han inn for heroinassistert behandling for de verst stilte narkomane, noe flertallet i Stoltenberg-utvalget som han ledet gikk inn for. Som president i Norges Røde Kors var han den eneste som fikk sitte i 3 perioder. Stoltenberg var hele sitt liv levende opptatt av mennesker, og hans frokostinvitasjoner hjemme på kjøkkenet var viden kjent. I kommunevalget høsten 2015 gjorde han politisk comeback i Oslo. En rekke ekstra personstemmer løftet ham fra 65. Til 14. plass på Arbeiderpartiets liste, og sikret ham som den eldste en plass i bystyret. Han etterlater seg barna Camilla Stoltenberg, direktør i Folkehelseinstituttet, og nåværende generalsekretær i NATO, Jens Stoltenberg. Thorvald Stoltenberg ble 87 år gammel. Jeg ble sorgtung og veldig lei meg, og samtidig tenkte jeg at nå tror jeg mange nordmenn som kjente Thorvald, eller ikke kjente han, de opplever at en av sine nære har gått bort. Og det oppsummerer Thorvald Stoltenberg for meg egentlig, at han hadde en lang liste med store ting gjennom jobben, men det som står igjen er jo dette medmennesket og denne evnen til å se folk, huske hvem de var, vite hva de var opptatt av, som var så helt unikt ved han. Så sorgen ble etterfulgt av en veldig takknemlighet for at jeg har fått kjenne han. Og jeg kjente han jo godt og har arbeidet med han, både i Røde Kors og i politikken. Så jeg tror det er takknemligheten vi tar med oss inn i kvelden. Han var en samfunnsengasjert person. Hva var det som gjorde at han var så engasjert? Det var mennesker. Han var jo genuint opptatt av mennesker. Altså, han var nysgjerrig på det. Han kunne stoppe og spørre de han møtte på sin vei om hva de drev med, hva de erfarte, hva de var opptatt av. Og det farvet jo hele måten han jobbet på som diplomat og politiker. Så jeg sier i dag, som en kontrast til de lederne, de menn som står i 4 verdenshjørner og slår seg på brystet og sier at mitt land skal bli sterkest i verden, så er Thorvald Stoltenberg den absolutte motsatsen til det. For han sa at hvis ikke folk blir sett, hvis ikke de som er på utsiden kommer med, så blir det ikke fred, så blir det ikke gode løsninger. Så det var Thorvalds metode, og jeg føler at vi har et ansvar for å ta den med oss videre. Altså, en ting er at han legger igjen disse sporene politisk etter seg, men jeg tror at Thorvald Stoltenberg har klart å røre ved veldig mange menneskers hjerter. Det er mange som kan fortelle at de har møtt han, at han har hørt på dem, at han har gitt dem råd, delt av sin livserfaring, og noe større enn det går det faktisk ikke an å sette igjen etter seg. Lars Nehru Sand, du jobbet sammen med Stoltenberg i Røde Kors i flere år. Hvordan var han? Han var varm, raus og inkluderende som leder. Han var opptatt av eller det han fikk gjennomslag for både i politikken og i Røde Kors som upolitisk organisasjon. Og se verden og samfunnet fra de svakeste side, og det var nok også det som passet hans livsgjerning best. Nå har sønnen Jens Stoltenberg sagt at noe av det viktigste han lærte av faren sin var å være glad i mennesker. Hvordan viste han det?
Thorvald Stoltenberg viste det ved å, som vi hørte, være genuint opptatt av alle han møtte, høy og lav i samfunnet, men også ved å mene at et hvert politisk problem, lite eller stort, løses kun når man vil møtes som parter, når man er villig til å jenke seg, når man er villig til å finne en felles løsning, og det å ville gjøre det handler om å vise styrke, ikke svakhet ved å rikke seg fra sitt opprinnelige ståsted. Så var det diplomaten Stoltenberg da, for han fikk altså mennesker til å møtes, blant annet i konflikten på Balkan. Hvordan klarte han det? Det var å være veldig tro mot det som nok var hans hovedmetode som politiker og diplomat, nemlig troen på kompromisset. Han ville at det skulle finnes en løsning, og det skulle finnes en løsning som innebar at begge parter var fornøyd, og han ville ta den ekstra tiden det tok med de forhandlingene han var inne i for å komme frem til en løsning, og han ga aldri opp håpet på det kompromisset ville være den beste løsningen i det lange løpet. Han var jo både utenriksminister og forsvarsminister og engasjert i politikken helt til det siste. Hvordan var han som politiker? Det er jo det at denne troen på mennesker, denne troen på at det finnes et håp og en løsning, det møtes jo veldig i alle de arenaene Thorvald Stoltenberg har virket, og er vel den røde tråden som står igjen etter han også på en dag som i dag. Takk, Lars Nehru Sand. Thorvald Stoltenberg beskrives som en som hadde mange venner, og mange fikk diskutere storpolitikk rundt kjøkkenbordet hans. Og han hadde et spesielt hjerte for de svakeste med rusproblemer. For dem var han et medmenneske som kjempet for de som hadde rusproblemer. I kaféen Er lik kaffe midt i Oslo sentrum føler de at de har mistet en viktig stemme. Det var veldig trist nyhet. Det gjorde faktisk veldig vondt i hjertet, for å si det sånn. Så det gjorde meg vemodig og trist, så det må jeg si kondolerer. Han har selv møtt Thorvald Stoltenbergs datter Ninni, som åpnet farens øyne for hvordan mennesker som er avhengige av narkotika har det. Han ga jo den der motivasjonen til å stå på videre, liksom, sånn, så det vil jeg si, ja. Ja, han har jo gjort mye. Det er veldig flott. Veldig flott at han fikk gitt ut en bok på kort tid siden. Så det var kjempefint. Veldig trist å høre. Og en av de siste tingene han fikk gjort var nettopp å fullføre boka om sin døde datter Ninni, sammen med Lars Lillo Stenberg. Folk omtaler ham som en folkelig politiker. Ja, jeg husker han spesielt nå på slutten, hvor han da fortalte om datteren sin. Det er gripende. Han var jo en sosial mann, med hjerte for de svake. Veldig lei å høre det. Jeg har ikke bodd i Norge på over 40 år, men jeg husker veldig godt navnet. Og var veldig imponert da jeg var her og over hans engasjement. Thorvald Stoltenberg synes jeg var en politiker som sto frem som seriøs og som var en politiker for folket. Arild Knudsen, du er selv tidligere rusavhengig og ble kjent med Thorvald Stoltenberg gjennom datteren Ninni. Du har sittet noen ganger ved dette berømte kjøkkenbordet. Hvordan var Thorvald Stoltenberg som venn? Thorvald var et genuint menneske med et genuint engasjement for folk. Det var Thorvald som virkelig åpnet dørene til maktkorridorene når det gjaldt å få en ny ruspolitikk. Han symboliserer egentlig hele snuoperasjonen fra straff til behandling. Vi trengte en fredsdiplomat som han for å få slutt på krigen mot narkotika. Og hva betød det da for de rusavhengige og familiene til de rusavhengige at han da engasjerte seg så sterkt i deres skjebne? Ja, i dag er det lett å tenke på Anja Breien og familien Stoltenberg, men alle i alle lag i befolkningen har mistet en som betydde veldig mye for dem og var som de jeg var glad i. Ja. Hvordan var han i forhold til deg? Han var den første som virkelig kunne lytte til det vi hadde å si, og overfor meg, altså, han var den som ringte meg på julaften. Han ringte mens jeg var på avrusing og hadde omfattende problemer, fordi han ga aldri opp, og det var liksom noe av budskapet hans: ikke gi opp håpet, du må aldri gi opp, du må stå på, du skal ikke tolerere noe, hva som helst, heller av familiemedlemmer, men du skal aldri gi opp. Og han bekjempet skam og stigma og styrket håpet for de som trenger det. Helt kort til slutt, du og mange andre har mistet en venn i dag. Hvordan blir verden uten Thorvald Stoltenberg?
Det blir et veldig tomrom etter Thorvald, men samtidig så det veldig mye som vi har igjen fra han. Så jeg håper folk kan gå på NRK Nett-TV, YouTube og se på intervjuer med han, lese bøkene hans. Han har jo skrevet forord I boka mi også, Kampen for en ny narkotikapolitikk, og høre på hva han hadde å si, og så kjempe og få det samme engasjementet og bry seg om andre sånn som han gjorde. For det handler om mennesker. Så tusen takk til deg, Arild Knudsen. I London og andre britiske byer